bare trekk dem til, for jeg knekker dem for deg, kun for moro skyld. Haha, de fleste burde sett nå, for jeg er det største tøfferen du har lukta på. Bruker joggebukse for deg slik for låret, bruker kapp for jeg gidder ikke fikse håret. Er du med på den? Ikke pass deg. Legg armen din rundt nakken min og dans meg, for jeg er mafia-boss, i alle fall hjemme. Og ingen kaller meg for Mac enn den slemme, så jeg mekka denne visa for alle oss andre som ikke er så kule og ikke liker å kladre. Så gi meg et rop, hold henne opp og si: joggebukse-mafia, det kommer for å bli. Vipp kapsen din på steg, så lite sida, sånn som kids har sett på MTV for tida. Da blir det kult som oss, hvis buksa di er vi. Hils på metaforer, bare bøy deg ned og si: bøy deg ned og litt fram, for her kommer joggebukse-mafiaen. Så bøy deg ned og litt fram, vipp kapsen din på snei eller helt bak fram. Bøy deg ned og litt fram, for her kommer joggebukse-mafiaen. Så bøy deg ned og litt fram, vipp kapsen din på snei eller helt bak fram. Bøy deg ned, bøy deg helt ned i